Hallo I luken, folkens, og velkommen tilbake til en ny reaksjonsvideo, som det virker som om dere ser mine setter pris på. Konseptet veldig enkelt. Jeg ser på en video om noen som prater om aksjefond, så gir jeg dere min reaksjon, gjerne på norsk. I dag det jeg og Silje Sandmæl som skal inn I ilden. Så får vi se hvem som vinner. Neida, det ingen konkurranse. Dette bare en video der Silje forklarer litt om fond og sparing. Det en video I regi av DNB. Og ja, jeg tror jeg har sett på litt for mange episoder av luksusfellen, så jeg tror jeg opparbeider meg sånn mamma-kompleks overfor Silje, så jeg litt redd og litt skummelt å gjøre denne videoen her, men let's go. 1, 2, 3. Synes du det vanskelig å vite hvordan du skal investere pengene dine? Vet du hva, du ikke alene. Jeg får spørsmål om det hele tiden. Jeg tror nok at mye usikkerheten ligger I at vi ikke snakker om det, og at vi ikke kanskje har erfaringen. Men jeg skal prøve å gjøre det jeg kan for å gi deg litt mer trygghet I dag. Høres ut som hun skal til å prate om sex, men jo, et problem med fond og aksje selvfølgelig at vi prater ikke nok om det, og da vet ikke helt folk hva det innebærer, og det opparbeider seg mange misforståelser og myter om hva aksjer og hva slags risiko det innebærer. Så en sånn oppmerksomhetskampanje definitivt på sin plass. De fleste har hørt om fond, og veldig enkelt forklart så har du rentefond, som har lavere risiko enn aksjefond. Og så har du en kombinasjon av disse to. Ja, enkelt forklart selvfølgelig så har du renter og obligasjoner på en hånd, som mer eller mindre garantert avkastning, men den ofte desto lavere enn aksjefond, som der du investerer I selskaper. Og helt enkelt så kan du ha kombinasjonsfond som litt aksjer og litt renter, enten 50-50, 80-20, 90-10 og så videre. Hvilke fond du velger, det avhenger jo helt av hva slags risiko, altså hvor høye svingninger du tåler før du blir helt kjørsjuk. Ok, jeg tror du hverken blir kjørsjuk I rentefond eller aksjefond, begge veldig trygge over tid, og selvfølgelig helt enkelt forklart, så ja, hvis du vil ha mindre risiko, så bør du kanskje kjøpe rentefond, men jeg vil være litt forsiktig med å gjøre det så enkelt, for over tid, historisk sett, har aksjefond alltid slått rentefond, og så å si like trygt over tid. Så hvis du ser ting I et langt perspektiv, så jevner jo svingninger seg ut, og da det ikke den store forskjellen, du får bare høyere avkastning I aksjer. Så jeg vil gå litt mer rett på sak. Alle bør ha mesteparten av pengene I aksjefond, så kan du spe på litt med rentefond hvis du redd for de helt store svingningene, eller vil bare redusere risikoen litt. Men jeg vil være forsiktig med å måtte gi rentefond på resept til de som redd for svingninger, og aksjefond for de som har på litt mer action. Mest I aksjefond, så kan du ha litt I rentefond om du vil. Det sånn jeg ville sagt da. Og jo mer risiko du tar, jo mer kan du få igjen for pengene dine, men du kan også tape mer. Og det jo derfor jeg anbefaler månedlig sparing, fordi da treffer du både på topp og på bunn. Ja, veldig godt tips. Regelmessig sparing definitivt veien å gå. Men jeg vil legge til, jeg har luksusen til å legge til litt mer her, og jeg ikke sponset av DNB, så jeg kan si hva jeg vil. Har du en sum med penger, altså sparepenger, du får arv, du selger noe, så gjelder det å sette alt inn med en gang. Da trenger du ikke å tenke på å treffe bunner og topper, sett alt inn med en gang. Fordi tid I aksjemarkedet slår det å prøve å time aksjemarkedet. Men etter det, ettersom du får penger fra å la seg en jobb, så det regelmessig sparing som gjelder. Jo lengre tid det til du skal bruke pengene, jo mindre risiko det. Hvorfor tenker du? Fordi svingningene, de jevner seg faktisk ut over tid. Hvor mye du skal spare, det avhenger helt av økonomien din, men alle måneder drar. Du kan starte med for eksempel 100 kroner I måneden, og så kan du øke det beløpet etter hvert som du får bedre økonomi. Ja, her vil jeg igjen, hun modererer seg veldig, og hun veldig forsiktig I råden hun gir, og det nok lurt I en sånn video, for denne videoen skal jo ses av tusenvis av folk I alle mulige aldre, og med alle mulige risk og terskel. Men jeg vil gjøre så enkelt som, invester så mye du kan, gitt at du har en liten backup-konto med litt penger på I tilfelle noe skjer. Så ja, du kan starte på 100, men jeg tror nok de fleste, jeg snakker ikke vondt om de som ikke kan investere mer enn 100, investere så mye du kan. Så kan du investere 1000 I måneden, investere 1000. Kan du investere 3000, gjør det. Det ikke noe vits å starte sakte og så bygge seg opp over tid, da taper du bare tid I aksjemarkedet. Så invester så fort du kan, så mye du kan, og regelmessig om du må.
Men jeg tror jo at det viktigste av alt at det forsvinner ut av konto. Veldig bra tips. Aksjer på en måte litt dobbeltsparing. Du får avkastning på pengene dine, og du bruker det ikke. Og det gøy, og da blir du motivert til å spare enda mer. Så aksjer bare... For hvis ikke det gjør det, så går det lett med til forbruk. Yep. Og du fortsatt usikker på hvordan du skal investere, så ikke nøl med å ta kontakt med banken. Ja. Banken som ikke vil nøle med å anbefale deg deres fond. Neida. Ta kontakt med banken, der det folk som har peiling på økonomi, sparing og investering, men ta tipsene deres med rådene med en klype salt, for de vil jo ha deg inn i deres fond og inn i deres tjenester. Og selv om de nok vil hjelpe deg, så vil de også tjene mest mulig penger på deg. Så ta ting med en klype salt, og sannsynligvis så det ikke fondene fra banken din som de beste fondene. Da. Men rådene som Silje gir her, og som banken din vil gi deg, tror jeg gode og velment. Ok, fin video Silje, gode tips. Selvfølgelig, hun må jo moderere seg. Hun veldig forsiktig. Litt som hun prater til en sånn 12-åring her. Jeg føler meg litt liten å høre på det, men gode råd, solide råd, men jeg ville nok bare vært litt mer rett på sak og tatt litt mer risiko og vært litt hardere med folk da, om jeg skulle gi mine råd. Så det var den. Jeg synes det veldig gøy å gjøre de reaksjonsvideoene her, så si hva du synes om de. Vil dere ha fler? I så fall det noe spesielt dere vil at jeg skal reagere til. Tusen takk for at du så på. Jeg håper du får en flott helg og at jeg ser deg med neste video. Hei da.